Vi skal begynne å snakke om logistisk vekst, og i samme andedrag så gir det veldig stor mening å snakke litt om eksponentiell vekst. Eksponentiell vekst. Fordi når vi forstår litt om eksponentiell vekst, så gir det en veldig klar motivasjon for å snakke om logistisk vekst, sånn at i stedet for å bare plutselig begynne å snakke om det, så forstår vi også hvorfor det gir mening å snakke om logistisk vekst. Så eksponentiell vekst, det er det vi kaller det når vi har en eller annen startverdi, og den verdien øker med så og så mange prosent for hver tidsenhet. Så det var forklart veldig abstrakt, men vi skal ta et ganske greit eksempel, fordi det finnes veldig mye eksempler. La oss si at den horisontale aksen her er tid, målt i, ok, for det eksempelet jeg har lyst til å ta, så tar vi år. Og Y er befolkningen av antall sæler. Og grunnen til at jeg tar det er fordi at jeg nettopp har lest litt om sælbefolkningen på en viss isbre utenfor Kanada, så jeg tenkte det var en veldig fin grunn til å prate om akkurat det. Veldig ofte så snakker man om bakteriekulturer, fordi det er en veldig sentral del av kjemi i hvert fall, og det gir bakteriekulturer har også en tendens til å ha en slags eksponentiell vekst som går inn i en logistisk vekst, men det finnes så mange andre eksempler på befolkningstyper som følger logistisk vekst. Så jeg tenkte bare for å være litt annerledes, så snakker vi om sel i stedet for bakterier. Så la oss si at du starter med en gruppe med sel som bor på en viss isbre utenfor Kanada, og la oss si at det starter med 500 stykk, og la oss si at de har en økning, øker med 10% per år. Og hvis vi setter opp en tabell for hvordan det vil ha skjedd ut, jeg vil si at vi har år her og antall sel her, så tenker vi at år 0, det er jo startverdien. Vi starter med 500 stykk. Etter år 1 så vil vi ha en økning på 10% fra 500, det vil si 500 ganger 1,1. Etter 2 år så vil vi bare ta den verdien her og gange den med 1,1 igjen for å få enda en 10% økning. Det blir 500 ganger 1,1 ganger 1,1. Det blir bare 1,1 i andre. Og på mer generell basis så vil du i år n ha 500, det vil si startverdien, multiplisert med vekstfaktoren, opphøyd i nt. Og for å gi en liten indikasjon på hvorfor vi kaller det eksponentiell vekst, så har det en eksponentiell vekst når du får en kurve som ser sånn ut. Det vil si at den blir bare brattere og brattere og brattere. Og hvis vi prøver å regne litt på det her, så vil vi få at ved år 50, så vil du ha sånn cirka lik 60 000 sel, og etter 100 år, så vil du ha bortimot 7 millioner. Så vi ser at vi starter med en veldig liten befolkning, og med en forholdsvis liten økning per år, men fordi vi har en prosentvis økning for hver tidsenhet, så vil det alltid vekse på en helt absurd høy måte når befolkningen vekser. Men det som er veldig viktig å huske her, er at eksponentiell vekst, det er ikke en spesielt realistisk modell. Fordi det vi skjønner er jo at når befolkningen når en viss tilstand, når de når et visst antall, så vet vi at det vil være veldig knapt med plass, det vil ikke være nok mat eller drikke til alle, og det kan være at på grunn av matmangel så begynner man å drepe hverandre internt for å slåss om maten, for å slåss om damene og sånn, fordi vi vet jo at reproduksjon det er jo det store målet. Og det vil si at på et eller annet punkt så vil vi nå det vi kaller for en bærekraftig kapasitet.
Bærekraftig kapasitet. Ikke kapasitet, men kapasitet. Og en mer realistisk modell vil innse at ok, det kanskje greit at de har en de har noe som ligner på en eksponentiell vekst opp til et visst punkt. Opp til et visst punkt der det begynner å bli trangt om plassen, dårlig med mat og ikke nok damer til alle, og det ikke alle som får reprodusert, og man begynner å slåss om det, man begynner å drepe hverandre, så man når et visst punkt der det rett og slett ikke bærekraftig lenger, og populasjonen vil gå ned på grunn av all den slåssingen internt, og fordi noen må sult, og så videre. Helt til det kommer under den bærekraftige kapasiteten, så er det plutselig nok plass til alle igjen, det er nok mat til alle, og så vil det på en måte oscillere rundt den verdien her på forskjellige måter. Og det her, den modellen, det er det vi kaller for en logistisk modell. Og i neste video så skal vi gå lett faktisk. Så skal vi gå litt nærmere inn på den matematikken som omringer det her, for det viser seg faktisk at en sånn logistisk modell, det kan være løsninger på en viss type differensialligning.